Og du ble med, ja? Velkommen til denne prøveturen med Telenor Nextel. Dette det morsomt. Fordi av dere skal vi prate, eller skal vi installere? Slapp an av landen. Nå skal vi dra på tur. Bli med hit hvis du aldri har vært på nettet før, men kanskje du har vært der før, eller kanskje du har litt greie på dette her. Kanskje vi heller kan tilby deg noen smakebiter på hva du kan oppleve på nettet. Nam nam. Eller kanskje du heller er opptatt av å få vite litt om noen aktuelle internettemaer. Her borte på viderekommende har vi gått grundig til verks på noen utvalgte emner. Du må forresten ikke være så veldig viderekommen. Men hvis du er ny, bli med her! Ja, bare gå og installere! Det er så kjempegærent da! Bli med her da vel!